Hei, jeg heter Alexander Lorgen Vatnol. Jeg jobber på Ålesund sykehus, Helse Møre og Romsdal. Jeg er teknisk vakt med manøversentralen. Å jobbe som maskinist slash teknisk vakt er utrolig givende. Altså. Det er så variert, og jeg får brukt hodet mitt på så utrolig mange måter at jeg setter veldig pris på det. Som teknisk vakt er stillingen min utrolig viktig for driften av sykehuset. Som du ser, jeg er jo helt bråte med skjermen bak meg her. Det er alt fra brannanlegg og adgangssystem, det er ST-system, ventilasjon, varme, strøm, kjøling og kulde. Det er jeg som stender ansvarlig for. I Helse Møre og Romsdal så er det grunnlagsplass nummer 1. Her er så ufattelig mye kompetanse i dette fylket her nå, det er helt vanvittig.